Hva tenkte dere da dere laget denne filmen her? Vi ville bare lage film. Ok, hva er budskapet? Budskapet, ja. Få fram Slender-karakterene? Ja. Ja. Hvordan har dere fremstilt Slender-men? Ikke? Han er jo en høg, mørk skikkelse som lusker rundt i skogen. Er det klassiske designet? Hvem er det som har filmet, og hvem er det som er skuespiller? Han filmet. Og gikk rundt med lukt og alt sånt. Og jeg var da sender og prøvde å følge etter den i mørket. Har dere lyst til å gjenskape denne scenen i filmen? Husk på at det bare er et plass.